Ja! Hallo, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så er jeg med Sara og Mint, som jeg pleier å være. Ja, det er veldig lenge siden jeg har lagt ut en... Jeg har vært veldig dårlig på å opplaste videoer på YouTube i det siste. Men jeg skal prøve å komme hjem på sporet igjen. Ja, nå har jeg Sara sånn cirka 8 på kvelden. Tenkte å lage en 3 enkle hårfrisyrer-video. Sara har litt sånn dårlig hårdag i dag, som hun sier. Og da er det jo perfekt å lage en sånn video. Den ene tingen er kanskje litt mer sånn... Hverdag? Nei, mer sånn der pynting. Pynting? Ja, så ja, jeg håper virkelig at du liker den videoen. Så bare la oss starte. Action! Au! Det er min nye greie med action. Så da vet du det, ikke da, men da. Jeg har i hvert fall finnet frem noen strikker. Og Sara sin hårbørste, hun knapt. I gymposen sin, men vi bruker hennes børste siden. Det er mitt hår. Det er hennes hår. Men vi har jo en kam da, men det er bare for å dele opp skillen og litt sånne ting. Jeg har hårsår. Åja. Det første vi skal begynne med er en enkel fiskeflette, tror jeg. Så, ja, vi kan egentlig bare begynne med å greie gjennom håret. Ok, nå har jeg bare tenkt å dele opp skilla til Sara. Ja. Hei. Da bruker jeg bare denne kammen. Det finner du nesten hvor som helst. Unnskyld, jeg er dårlig om det. For å lage en fiskeflette, så bruker jeg egentlig bare en sånn mini-gummistrikk. Det kan du jo ikke se, for jeg er ikke fokus der, men... Ja, det er en sånn liten gummistrikk. Og det får du kjøpt på H&M og sånne ting. Men du kan selvfølgelig bruke sånne normalstrikker, men jeg synes det er finest med gummistrikker. Og for å lage en fiskeflette, det eneste du trenger å gjøre da, er å dele håret slik på midten. Og så begynner du egentlig bare å ta hår over... På den andre siden, sånn, så strammer du, og så henter du bare hår fra den andre siden, sånn her. Så fortsetter du egentlig bare å gjøre det. Jeg har i hvert fall festet gummistrikken nå. Jeg tok den ikke helt ned fletta, fordi da kan du begynne å stikke ut hår slik sånn. Det her da. Og jeg filmer ikke når jeg satt på strikken, fordi videoen blir bare stoppet, så ja. Så sånn her kan dere se at den ser ut. Ja, synes jeg den var veldig fin da. Du kan også gjerne løsne litt opp i den og sånne ting. Det er også fint det. Sånn som det her. Men ja, litt sånn her. Så dette var nummer 1, så nå kan vi... Da kan vi gå over til nummer 2. Var det ikke meningen at du sa vi skulle ha de over øret? Ok, neste frisyre, så trenger du egentlig bare den her. Jeg har faktisk lagd denne frisyren midt i et selskap mange ganger, så det er egentlig ganske lett. Du må faktisk sette båndet på slik som det her. Og så må du dytte det her nedi, fordi selvfølgelig kan du hår stikke litt opp. Da begynner du med å ta det håret som er foran øret, tar det bak, putter ned i strikken, sånn som det her er. Og så tar du enda litt mer, litt sånn tjukkere. Når du har gjort det 2 ganger på den siden, så kan du begynne forrest på den andre siden. Sånn, nå har jeg gjort det 2 ganger på hver side. Nå er det også en ting som jeg synes er veldig fint, at du bare kan ta en flette ned sånn her. Men det er ikke det jeg tenker å gjøre i dag. Da begynner du å ta enda mer hår på den siden her, enda litt tjukkere også. Så putter du det ned i strikken, rundt, sånn at det på en måte blir et lite mønster. Og så tar du enda mer hår på den andre siden. Så har du det siste håret som henger ned her. Det tar du bare da, og... Stapper ned i strikken, sånn her. Stapper. Putter, hvis det er bedre. Kan dere se hvordan det ser ut? Og så... Ja.
Men da føler jeg at man har en liten bolle bakpå her. Men den er faktisk veldig fin for å få håret bort også. Og så er det en fin sommersveis også. Og så kan du selvfølgelig ha andre bånd rundt, men det burde ha strikk, liksom. Ja. Så sånn ble den looken. Ja. Da går vi over til look nummer tre. Look. Hårlook. Nei. Nå har jeg zooma litt her, fordi ja, jeg skal liksom stå her. Men ja, da ser dere ikke helt tuppene, men det er ikke like viktig. Da begynner jeg egentlig bare med å gre håret bakover. Ja, jeg bobla jo gjennom hele denne saken her, så jeg bare legger på sånn voiceover, hvis det er sånn jeg skal si det. For å prøve å forklare litt bedre da. Det første du begynner med er å bare ta litt hår fra toppen, og begynne å flette en liten stram flette der oppe. Og så begynner du rett og slett bare å hente hår fra sidene inn i flettene, hvis det gir mening. Ja, jeg er fryktelig dårlig til å forklare det, så det hjalp kanskje ikke så mye. Og jeg vil si en ting til, og det er at i denne videoen så sier jeg veldig mye av det samme. Jeg er klar over det. Ja, men jeg håper ikke det irriterer alt for mye. Okay. Jeg har glemt. Ja, men det er så interessant. Det ble sånn. Det ble ikke så ille. Jeg kunne gått sånn selv. Men jeg vil si en liten shout-out til en i klassen min. Du vet hvem du er. Du er veldig flink til å flette. Ja, så det er sånn her det ble. Så dette var nummer tre. Skal vi ta nummer fire også? Ok. Har du en da? Vi går for en nummer fire. Siden denne ble sånn passe veldig galt, så må dere få litt bedre tid. Så vi går for en nummer fire. Så det står liksom her nede. Det står fire enkle hårfrisyrer. Men på starten så sier jeg tre. Så bare en blås i den. Ja. Så da går vi til nummer fire. I denne så trenger du en sånn som jeg kaller for donut, som du får kjøpt på Glitter. Den er litt ødelagt sånn. Jeg har en som er enda større, fordi hun har litt kortere hår enn meg. Og hvis jeg har langt hår, så bruker jeg en som er litt større. I hvert fall, og så fant jeg ikke akkurat den store, så hun får bruke den her. Den er litt liten på hennes hode. Men vi prøver, så følg med videre. Det første jeg begynner med er å finne en tjukk strikk. Hæ? Ja, sånn det. Noe av det vanskeligste. Hva driver du? Jeg prøver å sette opp en hestehale. Nå skal jeg komme en life hack til dere som sliter med å sette opp hestehale. Direkte akkurat en av meg. Ja. Da bare deler du hår i en sånn seksjon som det her. Unnskyld hvis jeg sier feil, men jeg sier seksjon, men jeg mener liksom ja. Og så lager du bare en sånn i høyden til hestehalen din. Og da trenger du jo bare nesten å dele ofte. Da setter du i hvert fall bare opp den hestehalen som er sånn høyt opp hodet. Da kan dere kan se skallen hennes her. Men jeg tror når dere har gjort det, ja. Skål! Ja. Når du har gjort det, så trenger du en strikk til. Men den blir i beige da, siden jeg fant ingen til de som er syk. Ja, ikke fikk det så fælt! Og så må du bare dra opp det håret her. Som du ikke dro mye da. Du? Ja, ja. Jeg, ja. Inn i hestehalen, så vrir det her opp på noen person. Oi, unnskyld. Vær forsiktig, det er det selv. Ikke bevegelig, så. Trempe! Ja, hvis du hadde stått rolig, så hadde du bare gjort sånn. Jo. Så tar du bare den her, donutsen. Donut. Det kan du til med å lage selv, som jeg har gjort. Ikke den her, altså, men med sukker. Sukker? Ja, så legger du den bare rundt slik som jeg har gjort her. Det er ganske. Og så legger du bare den på toppen. Sånn. Var den fin? Ja. Kan se, så stikker du jo innmari ut på siden her. Men i denne boksen så har jeg masse forskjellige fargerike, sommeraktige ting. Oi. Dette hårbåndet. Som jeg har tenkt å legge rundt her, sånn. Hva skjer?
ingen kommer til å synes dette er noe gøy. Men så legger du bare den på sånn, så strammer du den inn sånn. Så dette, wow, det er til thumbnail. Ok. Så, ja. Og du tar med det. Ja. Ja, så det var den siste. Hope you like it. Vi håper virkelig at du likte videoen. Hvis du gjorde det, gjerne gi den en tommel opp. Og husk å abonnere. Og jeg vil bare si tusen millioner takk for over 6000 abonnenter. Og det er veldig bra, men jeg er så treg på sånne spesialvideoer, så dette er jo ikke akkurat noe spesial det her heller. Så ja, jeg bare takker veldig mye for det. Så ses vi i neste video. Ok, ha det! Fokus nå, takk! But here we are. I'm dancing flames, I'm dancing flames.